sjelden en ser noe så vakkert som dette. Se på folka. Se på skarverene. Altså for et arrangement, det må jeg bare si. Konkurranse eller eliteklassen, men han jo... Eller? Der Christian Påske, vet du. Nei, jeg gleder meg. Det fint vær. Det her det sol og strålende vær, og kan det ikke bli dårlig å få en dag til det. Relativt bra spørre og vittig av sol, så... Tilbake. Det seier nummer to i skarverennet.